alle er ikke helt perfekte. Altså, vi er en skole, og da har jeg som rektor lyst til å vise fram mangfoldet. Altså speile samfunnet ut inn i skolen. Og ved å da tenke slik også ved ansettelser, så gjør jeg, tror jeg, eller jeg er ganske sikker på, at miljøet blir på en måte trygt og godt, og det er med på å løfte noen viktige verdier utover denne arbeidsplassen. Verdier for samfunnet. Funksjonsassistentordningen er viktig, for alle vil jobbe. Og det å føle at du betyr noe, det får du igjen av den du prøver å legge ting til rette for. Når du skal ansette, så er det kompetansen som er det viktigste. Og når du skal være lærer, så er det både fagkompetansen og de evnene du har som å være pedagog, det å skape læring. Så når vi ansetter, så intervjuer vi i forhold til disse problemstillingene. Og i denne saken her, så var den som svarte desidert best for seg, han hadde en funksjonshemning. Og ettertid så ser vi at det også var en styrke for miljøet på skolen. Vi bruker ikke lang tid på administrasjonen på funksjonsassistenten. Det er en gang i kvartalet. Fylle ut et skjema og sende, så det er nesten å regne som ingenting. Jeg har ikke hatt problemer rundt det med å administrere dette i det hele tatt. Det her er kun en vinn-vinn-situasjon. Hvis andre arbeidsgivere lurer på hvordan man skal gå fram, så anbefaler jeg å ta kontakt med hjelpemiddelsentralen i NAV-systemet på det stedet de bor.